Hei, jeg heter Nora. Jeg 15 år gammel, og jeg speider i Tåsens speidergruppe. I år skal vi speidere gå sammen om å hjelpe syriske barn på flukt. Jeg skal snakke med Jan Egeland, som er generalsekretær i Flyktninghjelpen. Hvorfor burde speiderne være med på speideraksjonen? Det er så viktig at norske flotte speidere tenker på og hjelper ungdom i andre land. For i dette landet har vi nå fred og ro og velstand. I og rundt Syria er det millioner av ungdommer som i dag ikke får utdanning, ikke får hjelp, for vi har ikke nok penger. Så det er utrolig viktig for oss at speideraksjonen hjelper oss til å nå fram til flere syriske ungdommer. Helt klart, ikke minst da i Libanon, hvor vi har skoler som står klar, vi har lærere som står klar. Vi trenger penger til å få betalt hele virksomheten vår.